Oi! What the fuck? Okay. After thorough evaluation, everyone has agreed that changes are needed in the team. Asilian or Chelsea ut. What the fuck? Hold up. Hold up. Jag hade tappat mot Blue Jays, men det var med Polly som stand-in. Jag vet inte, det var lite sån underlig. Men, spänt på att kanske kommer in. Men, vi får köra lite Valorante. 12 seconds later. Defenders win. Jag tror jag bara satte mig på nya mappen lite nu och bara se lite på det, för att jag har helt tid till att fylla game till. Och det minner mig lite om, det ser lite ut som typ Inferno eller CS Italy vibes. Okej, okay. Vi kan starta i Defender-spawn då. Okej, okay. Vi kan köpa A-siten först. Okej. In i kubben här, ja. Så har du möjlighet till att gå in från det antar är mid. Och så här, ja. Oj! 2 CT choke points. Spännande. Då kommer du selvfølgelig hit fra CT. Du må crouche ned for å klare det. Så når du skal ut til middag så kan du gå gjennom her. Så har du choke points på begge sider. Det tar lang tid da. Dette er potensielt til å være veldig TC allereie. Skal vi se. Hvor enkelt er det for TC å komme seg ut mid? Nærmeste gang er her. Og der er det midkontroll. Nei. Jo. Oi. I don't know about this one. Spesielt med tanke på at det tar så lang tid for CT-en å komme sin i mid. Kommer det til å bli fightet for mid-kontroll i det hele tatt? For den fighten vinner TC 10 av 10 ganger. Så måten man kommer sitt på mid på kjappest, det er ved å gå via A-siten, vil jeg tro. Og så inn høyre her. Og der kan man ta mid. Vi får se. Dette her blir et veldig... 3 mid. Nei, jeg tror heller at man ikke... Spiller for mye kontroll på CT-siden, heller holde site. Mer slavisk. Jeg minner meg litt om hvor viktig banan er på Ancient i CS. Det er på en måte dette området her som kommer til å bli viktig for CT-siden å ta kontroll over. Fordi CT-siden kommer til å få mid bortimot gratis. Det er ikke noen mulighet til å komme seg inn i mid i tid til å prøve å fighte her. Dermed så gir det mest mening at her kommer til å bli fightet for. På A-siten tilsvarende så må vi finne noe som finner en fornuftig plass å fighte på. Blir eventuelt i gangen her da. Sitte... Enten på off-angle her, eller en crossfire muligens. Så vi har det jeg liker å kalle banan her da. Ja, men det er det som er greia, Magnus. Du skal ikke fighte som CT for mid. Du kommer til å starte her, og så prøver du enten å komme via kun eller via B-siten, for å kanskje få en litt mer passiv vinkel mot B-link, kanskje. Uansett, TC kommer til å få plasser her gratis, så det gjelder å sette opp crossfires inn mot site som gir litt mer mening. Så det ser for meg da. To dedikerte site-spillere, og så har vi en som kjemper i Link, kanskje med hjelp fra denne spilleren der, og så tenker jeg en crossfire mot A-siten. Det er det jeg tenker da, fordi at da er det fortsatt muligheter til å rotere rundt, og det er det som er viktig. Det er et veldig stort map dit der, med mange tette chokepoints og mange crouching spots og... Masse hylter til bulter, dermed så må man sørge for at rotasjonene er lett tilgjengelige. Og for T-siden så gjelder det bare å komme seg agro opp og ta så mye kontroll som mulig. Så jeg ser for meg at på en måte forsvarslinja blir lagt litt... Her da. På en måte. B-main. Ok, jeg skal sjekke det ut. Vi går inn på B-siten som CT. Oi, dette er en open site. Dette her er en open site. Dette er ikke lignende en B-site som til vanlig. Ok. Så vi må på en måte gå pathinga for å se litt hva en CT kan bruke her. Så vi kommer fra CT her. Og der er allerede risiko for at jeg er ute her. Da må man ha en smoker som spiller B, først og fremst. Ha en Omen eller en Brim som kan legge smoke på begge sider av her for å prøve å ta videre kontroll. Viper kan fungere. Men problemet da er lineups til å kontre den veggen tidlig. Da må man ha en Viper som muligens spiller Link og kan... Vent, jeg skal bytte til Viper. Fordi man bruker litt tid på å gå til site uansett, og... Da må man låse av sånn da. Det går an! Hvis man låser slik at man beholder sånn som ditt da. Eventuelt legge en lineup som funker enda bedre. Hvis du walker fra kon, kommer du ut hit. Da kan man prøve å legge en sånn wall som gjør at man kan spille Crossfire. Og låse av hele siten. Problemet her er at du mister veldig mye map-kontroll tidlig da. Og hvis du har en smoker i stand for som kan legge litt mer fritt seg i en brimstone da. Så er det så enkelt som at man bare legger på hver side av pilleren her. For å vinne kontroll. Eventuelt legge enda mer passivt sånn som ditt da. Fordi hvis jeg passer igjennom da, så har man fortsatt kontroll. Og da har man også mulighet til å sette opp crossfire fra inni her. Der er på en måte ingen potensial for å bli piket med mindre du hopper over denne boksen.
så må de prøve å komme seg gjennom som også eller har backup. Kanskje enda bedre da er til og med å ha en omen. Fordi at da får du regenerable smokes. Så får man jo smokes i løpet av kort tid igjen, og det kan være greit å ha flere smokes å spille på, spesielt hvis man vil trekke fra. Så her man sitter på et choke point her, og sitter på en crossfire, og så har man lyst til å prøve å trekke. Da må man enten spille Reyna, eller ha Neon Walls for å komme seg tilbake. Og det spørs noe veldig på hvor enkelt det blir fra sammenheng til sammenheng. Eventuelt ha en Jet Dash, eller en chamber TP som kan holde på hjørnet her. Hvis man for eksempel caller at det blir en A-fake, så kan en chamber sette seg opp hit, og så sette teleporten langt bak i der. Det går an. Det er mange muligheter for å holde denne B-siten. Hva er ikke helt utforskende da? Vi kan slå litt på A-siten også. Vi var jo så vidt innom den. Så den vanlige entransen blir A-main her, ja. Og der tror jeg at det blir fighting allerede i området her. Teamkommer så tenker jeg bra. Jeg ser for meg i alle fall en Omen, en Chamber. Enten en Sky eller en KO. Double smokes. Jeg tror ikke det er nødvendig. Jeg tror hvis man har Omen så kan man dekke ganske mye. Eller Astra. Omen eller Astra. Som smoker i alle fall. I stedet for Brim eller Viper, så tenker jeg Chamber. Ja, Chamber er en no-brainer. Tenker jeg kanskje en KO over Sky. Fordi KO har line-up som man kan gå for, som er litt mer popflash-aktig. Så Omen, KO, Chamber, Reyna og Neon. Da kan man også variere på hvem som spiller på dette crosspunktet på B-siten. Om det er Neon som kan trekke med walls eller og flash fra en KO for eksempel. Det spørs veldig hvem som spiller på siten også. Jeg tror ikke dette er et så veldig trap-basert spill. Det er mer spille på executes og spille på flashes. Så jeg tror ikke Killjoy får så mye utbytte. Kanskje en Sova. Sova hadde kanskje vært genialt her for å prøve å hente informasjon. Da kunne vi for eksempel erstatte KO'en. Du kan finne på noe lurt med cages og at det er Cypher, mener jeg på. Vi prøver litt Cypher. Jeg tenkte på at hvis man legger en cage oppe her. Cage triggered. Nei, man får ikke helt utillit i av det, fordi det går ikke brett nok. Du kan få mye utillit av kamera hvis du kan sette det opp her, for eksempel. Ikke sant? Her er det en god vinkel. Hvis du blir smoket av, så kan du fortsatt se hva som skjer. Så Cypher er ikke så dumt. Det er så mange plasser man kan plante spiken på. Og derfor tror jeg ikke man får utillit helt av shockdarten eller droner. Så Cypher... Ok. Siste verdikt. Min... komp på Pearl... hadde vært... Omen... KO... Cypher, Neon og Chamber. Astra, kanskje, jeg tror ikke man får like mye ut av Hina Utility bortsett fra dette med Smokes. Breach, får stort map, får litt impact med Utility hans. Brimstone, igjen, jeg tror man helst vil ha Regenerable Smokes. Fade, ja, kanskje. Men igjen, det blir så langt å hente informasjon på. Jet, kanskje som en variasjon fra Neon. Duelisten er litt oppi ringene der. Killjoy, jeg har vært inne på det. Neon, tenker jeg kan få mye ut av spesielt runninga og wallsa. Omen eller Astra, som sagt. Phoenix, nei. Raze, igjen. Tror ikke man får impact på nadesa som man håper på. Samme med boombotten. Sage, kanskje. Kunne vært et argument for å kjøre ho over en smoker på... Vi må nesten prøve Sage med wallen og se om vi klarer å få til det fornuftig. Man kan liksom... Det vet ikke helt det. Helt klart trua på, det blir i så fall bare på en side. Sånn ser dette, og da trenger man bare spille på en smoke. Kanskje Sage? Sage for... Åh, det blir så mange erstatte. Jeg tror uansett at man får masse benefit ut av å ha KO på laget. For å hente ut info på choke points og bruke kniven effektivt, bruke flashes effektivt. Så Sage kunne vært et alternativ til en smoker, men samtidig så vil man bare dekke en side med wallen da. Man får bare dekke sånn. Da må man spille enten på at Chamber holder her. Og kan trekke, eller... Det blir enten Sage eller Omen i så tilfelle, vil jeg tro. Kanskje det har vært noe utility for å bruke det mot Amen i stedet for. Ok, ja, for hvis man setter på en sand... Så har man Peaker's Advantage hvis man står på denne siden. Wallen er lang nok til å kunne blokke av sand, da. Og eventuelt da kanskje bruke en slow på denne siden. Sørge for å stoppe et push tidlig. Det kunne gått. Mange muligheter for Sage. Kanskje Sage over Omen? Eller hatt begge deler, droppet en Cypher. Det er i alle fall et map som gir veldig mange muligheter. Det skal vi sikkert ha visst, og det er på en måte det som er viktigst også. At teamkomsa ikke... Det blir ikke det samme hver gang uansett. Men det viktigste, det blir uansett den Operator. Den må man ha. Det mener jeg på riktig at denne vinkelen her med Operator, den kan bli ekkel.
Så det er min verdict på mappen så langt. Jeg gleder meg til å prøve det mer ut, men det blir ikke i dag i alle fall. Jeg stikker jo til Trondheim over helga. Jeg skal ikke innom kontoret her, så jeg må ta med litt ting som er mine, selvfølgelig. Masse bra event. Jeg håper jeg får streama litt fremover. Jeg skal være i Trondheim og jobbe litt nå neste veka. Kanskje får tid til en stream derfra. Jeg har PC-en oppe i Trondheim, så der er for mange muligheter. Må uansett få med mine ting opp. Så får vi se deretter. Kanskje jeg kommer tilbake og streamer herifra om ikke så alt for lenge. Uansett, så signer jeg fra kontoret nå, så snakkes vi ved neste anledning.